og sånne expose-videoer, de videoene, de er fake. Alle de videoene er fake bare for å få views. Hallo mine damer og herrer, og velkommen tilbake til denne vakre blomstrengen. Den er 100% ekte hvis noen er i tvil. Ja, uansett så er det duket for en litt mindre seriøs video i dag, da det er en ganske så, hva skal jeg si, heavy video som er rett rundt hjørnet nå, men inntil den tid så får dere ta og nyte det her. Norske YouTubere har nemlig et lite problem, eller to da, hvis vi skal være litt medieaktige. Nummer en er det at 9 av 10 norske YouTubere klarer ikke å fordra fansen sin. Nummer to er 9 av 10 norske YouTubere klarer ikke å innrømme det. Og så er det kanskje noen av dere som tenker sånn at, men hva er det du sier for noe, din stygge pakkis? Alle norske YouTubere elsker fansen sin. Altså, jeg er helt overbevist om at Bye Bye Huggen elsker fans som skriver ting sånn som det her. Er dette ekte eller tull? Tihi, elsker dere. Dette er bare tull. Henrik og Jonas spiller overdrevne versjoner av seg selv. Veldig fint du spør. Lars. Flipklipp Studio, jeg heter ikke Lars, jeg heter Sara. Tihi. Eller sånn som når Dennis prøver å trigge et køkk-meme mot meg, og så ender han opp med at fansen han sier kokkelino og kukkelino. Altså, da er han sikkert veldig glad i dem. Men det finnes en YouTuber som ser ut til å mislike fanbasen sin betydelig mye mer enn resten av YouTube-Norge, og personen jeg snakker om er selvfølgelig vår kjære Murdrox. Jeg regner med at mesteparten av dere har fått med dere responsvideoen til Murdrox. Han har satt den opp som ikke oppført, så det er ikke mulig å finne den uten en link, men jeg har da selvfølgelig linket den nede i beskrivelsen. Men uansett da, for dere som ikke skjønner hva det her handler om da, så delte Murdrox en melding mellom meg og han, hvor jeg liksom sitter og shit-tolker følgerne mine, og kaller 50% av dem for retards. Og for ordens skyld da, så synes jeg faktisk det. Uansett så gikk jo senere ærlig og redelig meg ut med den fulle samtalen, slik at folk kunne se ting i kontekst, og så sa jeg dette. Men altså, det burde jo også sies da, at i den samtalen her, hvis man ikke tar den ut av kontekst da, så sitter jo faktisk Murdrox og forteller om hvor jævlig barnefansen hans er, og hvor oppgitt han blir når små barn kommer bort og forteller at de ser på videoen hans. Altså, jeg beklager altså, men det her er bare trøsting fra min side, fordi jeg synes synd på gutten. Og da fikk jo selvfølgelig Murdrox fullstendig panikk, fordi da gikk jo barnefansen hans helt i taket, og bare, å nei, Murdrox, hater du oss? Vær så snill, fortell oss at den dumme pakkisen topper lyver til oss. Så da lagde Murdrox en video hvor han stilte det spørsmålet her da. Kan du si meg, hvor i meldingene mine du ser meg si det? Det kan altså se ut som at vi trenger et lite norskkurs. I dagens episode hjelper pakkisen Taper Lino, YouTube Bern Murdrox med å tolke hva han selv har skrevet. Ok, la oss starte med å gjennomgå meldingen til Murdrox. Mange i gruppa di er noen retards da, to be honest. Men jeg vil heller hatt de enn 04'ere og 05'ere. Har yngre enn det også. Altså, jeg synes det er helt fair da, å tolke denne meldingen som at Murdrox heller har lyst til å ha mine eldre fans enn sine egne 04'ere og 05'ere. Han sier også at mange i gruppa di er jo noen retards da, to be honest. Så det Murdrox egentlig sier her da, er at jeg vil heller ha dine retarda fans enn min egen barnefans. Så enten er Murdrox veldig glad i retards, eller så kan det se ut som at han faktisk synes at retards er bedre enn sin egen barnefans. Og da lurer jeg på, blir det feil å si at Murdrox synes barnefansen sin er jævlig. Vi fortsetter norskkurset og lager en eksempelsetning, og så skal dere få lov til å svare på noen spørsmål til den eksempelsetningen etterpå. Morostein sier, mange av eplene i kurven din er råtne, men jeg vil heller hatt de enn mine egne epler. Så spørsmål nummer 1. Liker Morostein eplene sine? Svarte du nei? Da har du helt rett. Spørsmål nummer 2. Er det rettferdig å si at Morostein synes eplene sine er jævlig? Svarte du nei? Da kan du drepe deg selv. Det riktige svaret er selvfølgelig ja, det er rettferdig å si at Morostein synes sine egne epler er jævlige. Og eplene til Morostein er akkurat sånn som fansen til Murdrox. Det finnes ikke noe tvil om at de synes de er jævlige. Men jeg skjønner fremdeles ikke hvorfor du måtte lage en så jævlig video på hele opplegget. Det er sånn, det er ikke noe hemmelighet i YouTube-Norge, ok? Sånn som for eksempel da, når jeg var venn med Truls, så pleide han å fortelle meg hvordan liksom 80% av fanbasen hans var å mobbeoffere, for så å le av det. Det er vanlig praksis.
Og det er sikkert noen av dere som tenker sånn at oi, æsj, så ekkelt at en person som lever av barnefansen sin kan sitte og være så falsk mot dem. Og jeg tenker, ja, det er en svært god tanke, men det er ikke noe jeg skal henge meg opp i. Fordi, tro det eller nei, den videoen her er ikke ment for å spre noe hat eller expose Murdochs. Det er bare det at når responsvideoen hans var så jævlig dårlig at ikke engang barnefansen hans trodde på den, så blir det litt sånn, ok, da blir det viktig med oppklaring her da. Jeg synes uansett at Murdochs er en kjempeflink innholdsskaper, og en av de flinkeste på sitt felt, nettopp humor, men det er det da. Altså, han burde nok holde seg til sitt eget felt, nemlig humor. Adjø. Kan du si meg hvor i meldingene mine du ser meg si det? Jo, det er her du sier det.